Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video på min kanal. I dag så jeg spiller med disse to guttene her. Yay! Vi spiller med Power Titan og MST 010, ikke sant? Ikke sant, det er det dere heter. Ja, ok. Så i dag så skal vi spille litt Skywars. Beklager stemmen min, den er litt hes. Men ja, la oss egentlig bare begynne. Ok, da hopper vi i runden. Hvilken runde skal vi være i? Meg.